sjanse å kunne forventet etterpå på hva som spørste på det har jeg ikke sjanse etterpå. Trollen, da har vi kratjobb etterpå Nansos kommune på hva som starte klokka 7 på morgenen da, på Nansos sikkerhånd da, på kukken der da. Vaske på kukken der, på kukken der. På kukken på plakar da. Og ja, trives veldig godt på vask og jobb etter på Nansos kommune, ja. Ja, men på fjor, vet du, ikke på fjor, men i fjor. Jeg såkt på fast stilling, vet du, på Nansos kommune, vet du, på 1,25% stilling, vet du, på Nansos fire station, vet du, 1,25% stilling, vet du. Og da har jeg ikke jobb etter 5-6 minutter every day, vet du. Startet klubben morgen og ferdig 6 minutter på skolen, vet du. Da har jeg ikke gå på Storsenter og drikke kjøkkepåse på kaffe og kose på kos da, vet du. Så jeg went to fire station, da, vet du. Ja, det er firemen, ja, firemen. Jeg kom på fire station etterpå, stod på opptak på der da, og de møtte spørre da, og meg har som kodifikasjon. Og jeg sier veldig lutt på potte og våter da. Og den flirer, vet du, flirer på våter. Ja, så good for me, jeg tenker på good for me, så jeg flirer jeg tur da, vet du. Toffe menn, vet du, på juni på dem, og ja, toffe menn, vet du. Men så jeg måtte du som physical test da, vet du. Så jeg måtte spreng da på 3000 meter, vet du. På 14 minutter, vet du. Bare ikke sjans, vet du. Sprang 200 meter tom for post, da. Ikke sant. Jeg måtte take 20 setup og 30 push-up, da. Ikke sant. 20 push-up er flott på blod, da. Ikke sant. Ja, så jeg må på sånn Roik Docking Course, vet du, på spring i hose med masse Roik og med oksygen tank på rygg og så jeg måtte spring da 50 meter before jeg går inn i hose med Roik, vet du. Bare ikke sjansen. Oksygen tank tom, vet du, før jeg kom fram på. Jobb på fire station, så nå er han back på vikreatjobb på Nansos kommune boss. Spekler på litt på så på fast jobb når kupa boksen kommer, vet du. På 1,25% stilling. Men har ikke sjans, vet du, å komme på rett tid, vet du, har ikke sjans å komme over vei, vet du, stor trafikk på boksen. Har ikke sjans å komme på rett tid, vet du. Jeg blir vel på jobb på vask, vet du, spekulerer kanskje på fløtt på kjøksetterør, og kanskje på...